nordnorske vise. Skrevet av onkel Alf den og... Alright! Relativt ny låt. Handler også om en merkelig fiduser, faktisk helt samme fiduser. Men også det Glory Glory, halleluja. Nei, han andre film, faktisk. Vi ser på det går, jeg vet ikke hvem som er kjemmer likevel. Vi skal bevege oss sakte og sikkert videre mot Backstreet Girls, mine damer og herrer. Men i mellomtida skal vi spille en liten låt om sex. Eller smerten. Cock it. Yeah.
Ok, da har vi spilt en relativt ny låt tidligere. Vi får spille en helt ny låt. Låt kalt Coke Jack. Yeah.
tusen takk for det! Da har vi spillet om kjærlighet og alkohol og narkotika. Og da har vi spillet litt mer om alkohol. Her kommer låt om alkohol. Det heter alkohol. What? Han hadde glemt hvordan låten begynte, men tro meg, forrige gang som spiller, da hadde han glemt gitaren, og jeg hadde helt klart forbedring. Vi nærmer oss hovedattraksjonen, vi har en siste låt igjen, får vi til. Tusen takk for oss, det er fantastisk artig å spille for dere. Håper vi ses igjen. En siste låt heter 666.